God dag alle sammen, godt nyttår. Jeg håper du har hatt en fantastisk jul og en fantastisk nyttårsfeiring som var i går. Jeg koser meg i alle fall kjempemasse, og jeg gleder meg ekstremt masse nå til 2017 og se på hva året her kommer til å bringe. Det gleder meg ekstremt masse til. Uansett, vi er tilbake på Pixelmon-serveren, og i forrige episode så lagde vi det der fantastiske siste rommet som dere ser her nå. Det har ikke sånn supermasse å si, altså. Så der, da var første veggen vår ferdig. Det ser jo egentlig ganske teit og stygt ut nå, nå som det bare er en gang, eller bare sånn en halvsikre her nå. Det ser ganske trangt ut, og så ser jeg det. Det er ikke noe lys heller, så jeg kanskje må bare ta noe lys. I dag så skal vi faktisk ut på eventyr. Vi skal ikke være nedi hula her nå. Jeg tenker at vi skal ta og fortsette på noen, for eksempel. Hvis jeg skal ta og bygge noen ting, så skal jeg ta og gjøre det på streams. Her har jeg fått en... hva er det for noe? Thanks-mail. Jeg har fått en takke-mail. Til Nordavind fra Nissen. Oi, oi, oi. Takk for at du er den du er. Du er en trønder uten like, og det elsker jeg. Ha en god jul, sjekk igjen. P.S. Jeg kommer til jul om du roper. Kattekryp. Faktisk, jeg har faktisk fått en... et brev fra Kattekryp, og det er jo kjempehyggelig. Dette tror jeg fikk på julaften, men da var jeg ikke innom serveren, dessverre. Ok, vi skulle kanskje hadde også gjort det. Det hadde vært kjempekult å få julenissen på besøk, men det gikk det hit. Så, men uansett, tusen takk, Kattekryp. Det var utrolig hyggelig. Vi skal ta og finne pokeballs mine. Der, dem hadde jeg noen flere, egentlig. Nei, jeg hadde ikke noen flere pokeballs, hadde jeg det. Nei. Hadde jeg det, da? Jeg husker ikke. Jeg tror ikke jeg hadde det, altså. Skal vi se? Nei. Nope. Vi har ikke det, altså. Vi har noen iron disk, men vi har ikke noe... vi har ikke noe sånn cover, sånn balls, eller hva... jeg aner ikke. Da tar vi og stikker ut og fanger noen Pokémons. Jeg har også, faktisk, jeg startet Pokémonen min, var jo Squirtle. Så jeg har veldig lyst å levele han opp til Blastoise, for jeg elsker Blastoise. Blastoise er en fantastisk fet Pokémon. Jeg har jo også Charizard, beklager når jeg legger i tønne. Der kommer han. Det er alltid det her med å spawne Pokémonen min, også i en battle. Det er de to gangene det legger. Men jeg skal ta og bli kvitt fra Venusaur og Snorlax. Jeg har de to Pokémonene, men jeg skal bare ta og bli kvitt dem. Jeg har spilt litt annet skjermene før julaften. Jeg har jo fanget Onix, jeg fanget Golduck, jeg fanget Wailord. Vet du, Wailorden der, fy flate, dere må se, den var på overflaten. Og så så han bare, og så måtte jeg gå rett ned og prøve å få tak i den. Jeg må bare vise dere Wailord, ass. Fy flate, det var sykehus. Det var helt sykt hvor svær den her er. Den her er seriøst crazy stor, ass. Ok, skal vi se hvor er den? Den her, bare følg med nå, folkens. Bare følg med nå. Den er svær, ass. Ok, den var kanskje ikke så svær, da. Den var større under vann. Fy flate, liksom. Den var mye større under vann. Kan jeg svømme, kanskje? Kan jeg gjøre det? Hvis jeg tar og kiler ut her. Den er kanskje svær, ass, da. For å være... ja, jeg kan faktisk se, ja. Ok, men jeg sitter jo ingen, da. Ok, det er litt artig. Ja, ja, herlig, men i hvert fall jeg kan det. Supert. Men, vi skal ta og finne med Pokémons. Det skulle vi ta og gjøre. Jeg trenger jo egentlig ikke Wailord i hele tatt, for jeg har jo fugl. Men det var Squirtle jeg skulle ta og på en måte komme seg litt opp i level, så vi bare kaster den opp hit. Og så tar vi fram Wartortle. Wartortle, skal vi se. Du er level 12. Og så kan vi vel fighte. Bruke en Watergun. Den er kjempebra, faktisk. Den skal da, ok, den skal ha ikke så veldig masse da. Men en ting som jeg kan vise dere som er dritstilig, er... tigge som jeg har for telefonen her nå. Skal vi se. Der tok du den. Sånn, du kan ta en bite da. For bare for å bite den. Just bite. Og der vet du. Herlig. Så får jeg få prøvd å levele opp. Men i alle fall. Se her. Vent da. Hva har jeg gjort nå? Nei, hva har jeg gjort nå? No! Jeg lukket appen. Nei, det skulle ikke jeg gjøre. Sør nå. Jeg skulle ikke lukke appen. Da tror jeg jeg mistet alt sammen. Nei! Jeg hadde kommet meg så langt på spillet. Wow. Men i alle fall, jeg har lastet inn Pokémon. Jeg lastet ned Gameboy på iPhone. Og så har jeg Pokémon Emerald på Gameboyen på iPhone min. Så jeg sitter seriøst og spiller der hele tiden hvis jeg ikke spiller. Men skulle jeg seriøst ha fått med Gameboy på... skal vi se, har vi lært Rock Smash egentlig for å ødelegge den der? Is it Rugged Rock? Nei, ok. Vi har ikke gjort det enda. Men uansett, den skulle jeg heller hatt Gameboy på App Store i stedet for. For vet du, seriøst, det er så mye bedre enn de dårlige appene som finnes ut der også. De er så dårlige. Og Gameboy er så fantastisk bra. Da slipper jeg å kjøpe det i hvert fall. Så nå har jeg det på telefonen, så det er supert. Men da, nå snakker jeg meg bort. Skal vi se, der er Truls Henwick som bor. Jeg var vel her siste gang. Og nå skal vi ut på eventyr. For jeg har fått et kall.
for å fange noen rare dyr som bor i en verden. Pokémon, gotta catch them all, it's you and me. Nei, jeg skal ikke synke da, skal ikke synge. Ah, shit, vi dro ut på natta vi. Det var jo egentlig ikke meningen av det hele tatt å dra ut på natta. Det var jo ikke overhovedet ikke meningen av. Skal vi se, det som er greia, det er ikke noe søve her, det er ikke noe ku her, så vi kan ikke. Vi kan altså ikke få til en seng, det er helt umulig, vi må tilbake, eller så må vi juks. Og vet du, beklager folkens, men vi må juks, jeg orker ikke. Jeg orker ikke å helt på måte. Åh, det er en Machoke jo! Halla! Skal vi se, skal jeg prøve å bruke Charizard min på han. Machoke, skal vi se, prøve en flamethrower. Oi, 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 den tok faktisk ekstremt masse. Skal vi se, nå skal vi ta og bruke pengene våre, Pokeballs, og bruke en Great Ball. Du bommet fullstendig på Great Ballen da. Ja, ja, men det går nå helt fint. Skal vi se her nå? Der vet du, ja da, vi fanget Machoke, nydelig. Ja, jeg vet ikke om jeg uttaler det, noen er riktig eller det, men det skyter jeg. Vi har den i alle fall. Der, og enda til en Charizard, de er så kule, de er så fett, jeg digger den. Og hva? Nei, tuller du! Kattet du igjen, jeg skal ha deg, jeg skal se å ta deg. Kattet du igjen? Pidgeot, ok, jeg vet ikke om du er så syk eller annet, men jeg bare husker deg for en plass, jeg tror du er syk, egentlig, men jeg vet ikke om du er syk eller annet, men ok, jeg skal ha deg. I'm going to have ya. Jeg skal ha den Pidgeotten der, det er jo sikkert, nei. Det tror jeg er det andre utviklingen til Pidgeon, eller hva heter det? Jeg beklager at jeg er så dårlig til å uttale Pokémons, beklager, det er ikke meningen. Bare at jeg er litt på å snakke med Pokémon sånn her hele tiden. Kom igjen nå. Nei, kom igjen da. Charizard min er seriøst snart død. Kom igjen da, please da. Bruk siste. Vi bruker to sikkert der. Kom igjen nå. Ikke la Charizard min dø. Vær snill. Få han der Pokémon der inn. Vær snill da. Nei, altså, nå døver Charizard. Fy flate han. Det er ikke kult, altså, kompis. Vent da, sånn. Der. Det er siste Pokémon vi skal bruke. Får vi ikke til den her nå. Så ble jeg lei meg. Det gjorde vi ikke. Jeg prøver en siste gang. Det er siste, altså absolutt siste. Absolutt siste. Skal vi se om nå får vi tak i Pokémon eller ikke vel? Det gjør vi. Ja, vi gjorde det seriøst på siste gangen. Fy flatan. Vi gjorde det også. Den Pokémon her må være oppe da. Eller jeg vet egentlig ikke, men vi kan ikke fly i hvert fall. Det er jo, det er bedre med en ørn jo. Ja, det er tøft da. Dette er stilig. Dette synes jeg er kjempekult. Det er ikke det er kjempekult, her er enda en Charizard. Det er så tøft altså, så tøft. Selvfølgelig, hva er det for noe? Hva er det for noe? You found one Rhone's incense. Det er lurt. Hva er det der for noe? Den skal, hva er det for noe? Jeg føler at du er syk, jeg vet ikke om Pokémon er ganske kjeldende eller ikke, men jeg føler at den her er sykt kjeldende. Vent da, sånn, der. Nå har vi det. Vi skal ha deg. Jeg er så gira. Hva heter den? Jeg vil bare... Nei! Altaria. Nei, hva heter den? Pidgeon, nei, fy flate. Skal ikke ha ut den da. Skal ha et Machoke. Der. Ok, skal vi se. Low kick, revenge, dynamic punch. Vi tar en virtual throw. Men der døva han. Han døva. Er du seriøst? Fytte gata. Det er en pløkk da. Skal den her noe? Der ja, du skal ha kjempe masse. Bra, Feral. Du døver på grunn av det her. Kom igjen nå, vi skal ha Pokémon her også. Altaria. Nei, døver Feral også. Slutt da. Slutt da. Kom igjen nå, nå har vi en. Nei, det er ikke sant. Vi kan ikke escape heller, vet du. Det er helt katastrofe, det her går ikke bra. Kom igjen nå. Altaria, kom igjen nå, Altaria. Nei, prøv en gang til, vet du. Vi skal ikke gi opp, jeg skal ha den Pokémon der. Fy flate, nå kan jeg nesten ikke gjøre mer. Har jeg noen håper det står der heller ikke, jeg har ikke med det, vet du. Jeg har ikke det. Great Ball, kom igjen nå, please, vær snill, si det. La meg få lov til å bruke... Please, kan du bare komme med meg? Altaria? Nei, bare kom! Bli med meg på et eventyr. Jeg har fått Rose Inns. Ja da, vi tok igjen! Vi tok Altaria! Nydelig! Yes! Så bra!
Vet du, det her går jo som en lek, vet du. Det her går som en lek. Å, fytti katta, vi har altaria. Syke, da. Damn, boy. Her er jo stenkult golddøk her også. Masse golddøks. Masse. Nei, men det her synes jeg er stilet, altså. Det synes jeg er kjempekult at vi har fanget så mange nye og så mange bra. Voltorb! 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 Han har fattet ekstremt mange ganger i den Pokémon Emerald som jeg visste dere i sted. Voltorb! Jeg skal det. Voltorb! Jeg skal han. Det er min siste Pokéball, og jeg får den. Electrode heter den, den heter ikke Voltorb. Den heter Electrode. Her er en annen utvikling, vet du. Det er det, men nå har jeg jo selvfølgelig ingen Pokéballs igjen. Skal vi se hva finner jeg her da? Hva kan jeg finne her av Pokémons? Det er noen syke Pokémons her også, altså. Det er noen ekstremt fete Pokémons. Men jeg er litt usikker på hver enkelt, for å si det sånn. Men jeg skulle ha... Åh! Hva er det dukket for nå? Det er en Batman bjørn, jo. Svarteste. Åh, store bjørn! Ja, åh! Ruff! Ikke dårlig. Vi er også i level 30. Det er jo tunn. Ok, uansett, vi er tom for Pokéballs. Vi tar og drar hjem. Vi skal ta og finne noen diamanter, og så skal vi ta og enchante, for vi er nå i level 30. Og jeg trenger ting da for å komme litt fortere i gang med det kisterommet, og jeg trenger bacon, jeg trenger masse rart, så vi skal gjøre masse spennende og masse moroe ting. Etter hvert. Ok, så da er vi tilbake. Jeg har akkurat nå nettopp vært å heale Pokémonene mine. Så nå skal vi nedover, og skal vi da finne noe mer diamanter, for vi har to stykker. Det er ikke nok til å lage oss enda en diamond pickaxe, så det skal vi ta og gjøre. Jeg har gravd etter diamanter før, for å da få tak i den pickaxen som jeg har her, så jeg har allerede gravd meg en liten hull her også. Jeg så det i kommentarfeltet at det var noen av dere som sa det at det er faktisk mulig at Pokémons de kan være med og grav. Og ta gjerne og legge den i kommentarfeltet på hva slags Pokémon det er og hvordan du gjør det. For det er jeg veldig nysgjerrig på å høre selv på hvordan det er. Det var vel her rundt her jeg fant diamantene, tror jeg, for her stoppet jeg vel. Det var vel her, tenker jeg. Det var vel det, da startet vi egentlig bare å fortsette å grave bortover her. Å fy flate, nei, det er jeg vet du. Sånn, så bare... Slutter vi av det her, skulle du si. Bare ikke gå videre. Se her, her er det masse lava. En ting som jeg ikke trenger å bekymre for da, som jeg synes er ekstremt dårlig, det er at vi må ha mobspår her, og vi må ha dyra. Vet du, jeg skjønner ikke at... Altså, ja, det har vært supergreit i en Minecraft-verden, hvor det ikke har vært monster, hvor det ikke har vært folk som har skadet deg, på en måte. Men, nå merker jeg det at jeg faktisk er avhengig av mobs, altså. Jeg er avhengig til å finne mobfarm, så jeg får til å farme ting. XP for eksempel, og hele den pakken der, jeg er faktisk avhengig av det, men det er helt umulig når du ikke står på, når du ikke en viss gang er på. Og det er noe kattekryp må gjøre, så jeg har sett en melding, jeg vet ikke om jeg har skjedd den, så jeg får ta og skje det etterpå, men jeg er avhengig av å få tak i ting, altså. Ja. Fra både dyr som gjør mat, og monstre. Åh, jeg vil ha diamanter! I want those diamonds! Why can't I get the diamonds? What kind of shit is this? Jeg vil ha diamanter. Jeg kan ikke finne diamanter, så skal jeg bare finne redstone og krystaller. Det er ikke noe bra. Jeg vil ha diamanter. Etter min 6 års lange erfaring med Minecraft, så skulle jeg aldri tro det skulle være så vanskelig å finne diamanter. Jeg har spilt Minecraft nå i sykt mange år, nesten siden det kom ut. Jeg husker den dagen i dag at det fortsatt bare var på nettsida, hvor det ikke var engang i lunsjeren, så tidlig var det. Når jeg begynte å spille Minecraft, da gikk jeg fortsatt på barneskolen, og det var veldig, veldig tidlig, ja. Jeg var ikke en stor gutt når jeg begynte å spille Minecraft, for å si det sånn. Ja! Yes! Når jeg snakker om at jeg finner diamant, så finner jeg det med en gang. Åh, det er mange! Åh, så nydelig! Det er fantastisk! Det er så fantastisk! Det er så herlig!
kom jeg fant det, vi fant 8 stykker. Det er så nydelig, det er så nydelig. Da bars det rett hjem og lager oss en annen pickaxe. Så får vi ta oss en chant av den pickaxen før vi avslutter episoden. Da har vi 8 diamanter, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og så må jeg grave dem ut, så jeg får diamantene. Skulle ha fortsatt hatt fortune. Vet du, vi venter, 3, 4, ok, vi venter. For det kan godt være vi får fortune 3 på diamantpickaxen. Hvis det blir det, så blir jeg superglad. Da blir jeg meget oppegående og meget glad for å se Emilt. Så da, nå snikker vi til gattegrupp, og nå tar vi å enchante den pickaxen der. Vi har nå ingen tid å miste. Vi skal nå i håp om at vi får en fortune 3. Vi får nå... Silt-touch igjen! Det er tredje gangen jeg får silt-touch nå. Det er tredje gangen jeg får silt-touch. Fytti katta, nå øler jeg hele hypen igjen! Altså, ok, det er greit med silt-touch, det er jeg superglad for, men igjen altså! Det er den tredje pickaxen jeg har fått silt-touch på. Det er helt syke, det visste jeg. Helt sykehus. Ok, vet du, det går helt fint. Jeg trenger jo også silt-touch. Det er jo kjempebra å ha det, å ha nok. Jeg kan også selge det til de andre på serveren hvis de ønsker. I alle fall det, hvis de skal gjøre noe æren eller whatsoever. Men det er fortune som jeg holder på å crawle etter på denne pickaxen min. Men yes, da folkens, da vil jeg si tusen hjertelig takk for at du så på episoden her av Pixelmon. Hvis du likte episoden, så har jeg sagt stor pris på hvis du kunne legge en tommel opp. Ta gjerne og kommenter. Ta gjerne og abonner, så vil jeg si tusen hjertelig takk nok en gang for å se på videoen. Og riktig god jul og godt nyttår. Så snakkes vi faktisk i morgen. Og ja, det er riktig, snakkes i morgen, for nå skal jeg begynne å laste opp daglige videoer igjen med en ny video. Ok, ha bra kompis. Snakkes da.